I dag så skal vloggen vår handle om korona og rideskole og ja, hvordan man har drevet og hvilke utfordringer vi har hatt. Her er skolehestene våre. Noen av de. De går på utegang i et hus der borte. Vi har mest nordlandshest, og så har vi en døl. Her er det hoppegjæret. Og noen av de er inne om natta, men de fleste går inn og ut som de vil. Det har til tider vært stor frustrasjon. Det er det vel for alle, mange som kjenner seg igjen. Og man må jo bare prøve å gjøre det beste ut av det. Og ja, for et år siden nesten når rideskolen stengte helt ned 3 uker, og alt dette var veldig nytt, og da var det jo null aktivitet. Men hestene trenger jo stell og mat. Det var ikke mulig noen drop-in-timer. Noen av de rideskoletimene fikk vi hatt litt teori på. Og så var folk veldig raus og sa at de ikke skulle ha pengene igjen. Men vi taper jo alt av drop-in-timer og helgekurs og alt sånn. Livet som selvstendig næringsdrivende i hestebransjen er veldig tøft akkurat nå. Vi har fått vite fra forsikringsselskapet at vi ikke fikk en krone igjen for de nye billettene vi måtte kjøpe for å komme oss hjem. Ikke vet vi om vi må betale tilbake til alle de som går i rideskole som ikke kan komme på timene, som vi ikke får lov å ha. Som har skjønnet at vi ikke får lov å ha, men hva faen skal jeg gjøre? Ikke vet vi hva som skjer fremover. Ja, som selvstendig næringsdrivende har nesten ikke noen rettigheter. Og i tillegg oppå alt så er det neste partiet med fôr. Masse dårlige partier som må hive masse fôr også. Så ettertid, når tingene blir stengt, så prøver vi å tenke løsninger hele veien. Men utfordringen er jo å få til å ha nok folk på jobb, og at man skal holde seg innenfor alle forskriftene. Og sånn som det er akkurat i dag, så er det jo ikke lov å ri inne. Og da tar vi med gruppene på tur. Foreløpig så er det steinhardt på utebane og is og snø. Og så får vi ri på tur hvis vi kan det, og så er det lov å ha individuelle timer inne. Så samme kohort og individuelle timer går an. Så har det jo vært noen ganger at voksne ikke har lov å ri. Så da måtte vi ha følt det. Og noen ganger har jeg hatt noen som har vært med de erfarne og følt med på egen trening. Lagt ut noen bommer. Jobbet litt med det. Ja. Det som er utfordringen for oss som drivstaden, vi følger jo Rytterforbundet sine regler. Og så skal vi ha de nasjonale reglene, også de lokale reglene. Og det som er utfordringen er at oppmøtestedet ikke har lov å være i stallen lenger. Så merker vi nå etter et år at de som kom inn sist, de mangler litt sånn basiskunnskap. Det som går i stallen og stallaktiviteter, så jeg håper vi får rom for å få dem inn der etter hvert. Og så er det utfordringen det med når du skal salge på alle de hestene da, for når de ikke får lov å være med på det, for de er jo med og henter dem, og det vil jo si at vi som jobber her må gjøre klart alt av hest. Og det er jo veldig koselig, det bare tar litt tid. Og selvfølgelig ønsker jeg jo at de som går i rideskolen skal lære seg å håndtere hestene på bakken, lære seg å salge på, børst, finne frem utstyr, rydde opp i boksene. Alle de her tingene er jo kjempeviktige. Så det vi har gjort da, det er at jeg har hatt ekstra folk på jobb. Her er jo en gjeng. De skal inn og sales på. Og så har jeg noen bak det gule huset der oppe. De skal inn og sales på. Og her er jo stallen da. Så da har vi hatt ekstra folk på jobb. Før og rekke, de måtte begynne tidligere. Og det går selvfølgelig utover noe annet. Det er ikke så lett å få tak i
hestefolk som kan være her og jobbe. Så da går det jo litt ned på den tiden de kan være i stallen på dagtid. Så da har man selv på gjort klart, og så oppmøteplassen her på gårdsplassen til Stall Holand. Så hit kommer alle folkene som får de hestene sine utlevert her. Og så har jeg jo et stort ønske, og det er at man kan se på reglene nasjonalt på hvordan det er det med ridehall. Så vi har jo strengt tatt bare teltduk, som gjør at ikke vi snør ned. Og vi har jo en sport som er individuell, som gjør at det ikke er noe kontakt. Og det er jo ganske spesielt det når du holder på med hest. Så vi er jo ikke i nærheten av hverandre i det hele tatt. Så stort ønske om at man kan se på at det er forskjellige regler for de som rir i hall, og de som spiller i hall i type lagidrett og sånn. For vi mener jo at vi klarer å ivareta at man holder avstand, og man ikke er i nærheten i hverandre, fordi man er flere i ridehallen samtidig. Så jeg er litt spent på hvordan folk gjør det ellers andre plasser. Og jeg skjønner jo at det er kjempevanskelig for de som sitter og bestemmer og skal lage alle reglene og se på ting og tang. At de skal kunne få tilpasset til hver enkelt idrett, hver enkelt plass i samfunnet. Men kjenner du noen som kan se på det og skjønne at det blir ikke smitte hvis man rir med god avstand som man gjør, så si det til dem. Og så kan jeg bare tenke tilbake, jeg husker jeg satt på kjøkkenet og skrek mine modige tårer når alt ble stengt ned, og frustrasjon over hva man skal gjøre, og redd for fremtiden, og det er sikkert mange som har kjent på de følelsene. Og jeg kjenner jo frustrasjonen innimellom nå også. For hva skal man gjøre om kundene blir lei at de ikke orker å ri bare på tur når det er restriksjoner? At jeg håper jo at de holder ut, og vi må jo bare alle sammen brette opp armene og tenke at det kommer bedre dager. Og vi har ikke tapt nok penger for å få noe støtte hos noen. Det er toppen støttebredden, der fikk vi hjelp, og det var på et veldig kritisk tidspunkt, så vi var utrolig glad for å få de pengene som vi fikk da. Det var et fantastisk tiltak. Men utenom det så har vi måttet klart oss selv. Vi prøver å tenke kreativt, prøver å tenke hva man kan gjøre. Men nå er det jo, ja, man må jo bare stå på. Og i sommer så har vi jo rideleir, så vi håper virkelig at vi får lov å ha den. Det er rekordmange påmeldt. Vi var kjempekreative i fjor for å få det til og få til å arrangere, og vi får god svar hos den kommunale smittevernlegen og de som er i teamet her når man spør om ting. Og det settes utrolig stor pris på. Så jeg er litt stolt av byen min at de har håndtert situasjonen sånn som det er veldig bra da. Så da krysser vi fingrene for rideleir, og det blir. Og så tenkte jeg å legge med et par minner, så vi kan drømme oss litt frem til sommer, sol og ja, forhåpentligvis mindre korona. Takk til alle de som er her, alle de som er rundt og støtter opp om plasser som sliter i de her tiderne. At dere er røse, at dere kommer og rir på tur med godt humør, selv om dere kanskje egentlig hadde lyst til å ri i hallen den dagen. At dere er med på å dra lasset. Det betyr så enormt masse. Ikke bare for oss, men for mange andre bedrifter. Så tusen takk.